Hei alle sammen, og velkommen til dagens webinar. I dag er det synlighet på Google som er tema, og vi er så heldige at vi har fått med oss Johan fra Jambem. Han har holdt webinar for oss tidligere, og det har vært en stor suksess, så det er mange som er meldt på i dag, så det er veldig, veldig gøy. Så da er det rett og slett, kommer til å holde på en snau time regner jeg med, og med da mulighet for å stille spørsmål. Så still gjerne spørsmål i chatten underveis, og så prøver Johan å svare på de underveis, og hvis ikke så tar vi det helt avslutningsvis. Så vil jeg bare gi beskjed om at det blir tatt opp, sånn at dere er klar over det. Så ja. Så da ønsker jeg deg velkommen, Johan. Tusen takk for det. Det er veldig hyggelig å kunne holde nytt webinar her. Så bra. Det er veldig, veldig bra. Men da tenker jeg at du bare kan sette i gang. Det er jo ikke meg de vi sitter og hører på, så det er rett og slett deg. Nei, ser jeg så ofte, så det går bra. Så bra, så bra. Ja, og så sant opptaket blir vellykka, så vil dere få det etter hvert. Men det kommer om noen dager. Jeg må redigere og litt sånt. Så ja. Så fint. Så bra. Da setter jeg bare i gang, jeg, Merete. Så bra. Ja. Hallo alle sammen. Jeg Johan heter jeg. Jeg 28 år gammel og kommer fra Sandefjord. Og jeg driver da selskapet Jambem. Så jeg tenkte at for at vi skal få mest mulig ut av dette her alle sammen, så er det bare å stille spørsmål i chatten underveis, så skal jeg prøve å lese det opp. Det er jo litt sånn med webinar at man blir sittende og stirrer litt i en tom skjerm, så litt spørsmål underveis, det setter jeg bare pris på. Så ja, litt sånn kort om oss. Jambem startet driften i 2018, så vi hadde cirka ett driftsår før korona kom, og da fikk man jo syretestet det litt. Når vi overlevde korona, så har vi hatt egentlig en god vekst hele veien. Vi tilbyr jo litt sånn tjenester som er veldig aktuelle for stort sett alle bedrifter egentlig. Så det går inn, altså alt innført med synlighet på nett, så digital markedsføring, digital strategi, bygging av nettsider, nettbutikk og generelt andre liksom, digitale problemstillinger da, som vi prøver å løse. Nå har vi kunder egentlig over hele landet. Folk bruker oss litt sånn, litt både og, eller skal jeg si, litt fra tid til annen. Så vi er jo, et godt eksempel her kan jo være i forhold til nettbutikker rundt Black Friday, ikke sant? At vi prøver ikke å være noen som skal være til stede til enhver tid, men heller noen de kan bruke da, ved behov ofte da. Så synlighet på nett, uansett hva det gjelder, så prøver vi å hjelpe til med den biten der. Så i dag så tenkte jeg at jeg skulle ta dere litt igjennom dette med Google-biten, altså hvordan man blir synlig på Google. Så da kommer vi til å gå litt innom dette med liksom organisk og betalt, altså hva som er forskjellen der. Litt innenfor dette med nettsider, nettbutikk, det ofte der liksom jobben starter. Så har vi da dette med Google synlighet, altså dette med søkemotoroptimalisering, eller SEO som det heter. Så har vi da dette med SEM, som det betalt synlighet, som står for Search Engine Marketing. Så analyse, går litt raskt inn på det, for da er det kjempeviktig å kunne måle resultatene av det man faktisk driver med. Og så er det da en liten sånn avslutning med noen spørsmål og litt sånt underveis. Så opp for alle sammen, hvis dere har noen spørsmål underveis, så bare still det i chatten. Så ja, da hopper jeg bare rett ut i det. Så når vi snakker om synlighet på nett, så kan vi egentlig dele det inn i to hovedkategorier. Så vi har det som heter organisk synlighet, og så har vi det som heter betalt synlighet. Organisk synlighet, det er egentlig sånn fellesbetegnelse for alt det vi får gratis. Det kan være altså alltid fra følgere på en Instagram-side til sosiale medier, til da, når vi kommer til Google, så kalles det da for søkemotoroptimalisering. Så det er egentlig hvilken rangering man har på Google på søkeord og søkefraser, men da utenom annonsene.
Og så det jo det at man kan ikke være synlig overalt på Google til enhver tid. Det, da har man på en måte greid det. Da behøver man ikke jobbe noe mer med markedsføring. Men for å supplere den organiske synligheten, så bruker man da annonser. Så gjerne med søkeord og søkefrasser, hvor det veldig sånn høy takt og mye folk som ønsker å være synlig der, så jo da ofte annonser veien å gå. Så ja, litt sånn i forhold til annonsering på Google, så har vi mange forskjellige annonseformater. Jeg går litt igjennom de ulike nå, og så kommer jeg sikkert til å komme litt tilbake til de underveis. Men Google jo et enormt nettverk med annonseplasseringer, om man vil det. Så jeg skal vise dere litt sånn konkret de ulike etter hvert. Men litt sånn for å bare oppsummere de litt kort nå, så har vi jo da det som heter display. Det kan man gjerne se litt sånn på for eksempel enkelte nettsider, som for eksempel på VG. Så kan man få opp annonser fra Google. Så man behøver ikke gå til Schibsted for å annonsere på VG. Men det heter da display-annonsering. Og så har vi video etter det. Det vil gjerne være sånn eksempelvis på YouTube, andre Google-eide videoplattformer. Og så har vi søk. Det jo kanskje den mest populære av de. Når man da søker etter noe i søkeresultatene på Google, så vil du se litt sånn sponsored eller annonseplass der. Og så har vi shopping. Det jo disse produktbitene som ekstremt effektivt for nettbutikk. Og så har vi da performance max. Det står at det en nyhet her, den vel, kan vel defineres som en nyhet enda, men det den desidert mest effektive måten å annonsere på Google den dag i dag. Så ja, når vi snakker om dette med organisk synlighet og søkemotoroptimalisering, så starter hele den jobben på nettsiden eller nettbutikken. Så, og det kan være vanskelig å sitte seg inn i alle disse ordene og begrepene og liksom metodikkene, hvordan man skal jobbe med det. Så da tenker jeg at da kommer jeg til å komme med noen litt sånn tips og triks underveis. Både dette med hvordan man bygger nettside, men også da med hvordan man skal få den synlig. For da hvis man har en nettside som ikke er synlig, så har den i prinsippet ingen verdi. Så litt sånn som når vi bygger nettside og nettbutikk, så har vi et endemål med at man ønsker på en måte å bygge en type kundereise. Altså nettsiden skal ha en funksjon, og for mange så jo det en type enten en informasjonsformidler eller ofte en digital selger. Hvis man ser det på litt på den måten der, så kan man også stille noen forventninger til denne nettsiden. Så det her på en måte dette begreppet med kundereise kommer inn. Så vi ønsker da å alle disse personene som besøker nettsiden vår, de skal på en måte, vi må søke på å trekke de inn til de ulike sidene, som da gir bedriften eller oss igjen da verdi. Og når vi snakker litt om dette med hvordan man bygger nettsider, så pleier jeg å sammenligne det litt sånn med menneskeanatomi. Det høres litt sprøtt ut, men vi vil ikke starte med å si at okay, vi starter med et rammeverk på dette her. Så vi definerer liksom skjelettbiten først, hvor mange armer og bein skal dette ha. Og da når vi på en måte har fått tegnet oss sånn cirka fram til det, så kan vi gå over på dette med funksjonalitet. Altså hvilke funksjoner skal være på plass her, og hvordan skal ting fungere sammen i sammenheng. Og det kan man gjerne sammenligne med muskler og sener, så hvordan skal ting bevege seg sammen. Og så til slutt så har vi utseende. Og det vil da være liksom hårfarge, øyefarge, den type ting. Så det veldig enkelt å farge håret, men det vanskelig å få påmontert et nytt bein. Og litt av disse tingene her kommer jeg til å komme tilbake til når det kommer til dette med Google-synligheten. Da. Så ja, kommer litt tilbake til den biten der. Så med nettsidebiten i dag så det ekstremt mange måter å bygge nett. Side på. Man behøver ikke kunne skrive en eneste linjekode for å ha en fullt fungerende nettside. Men det gjelder på en måte å kanskje sette seg litt i den metodikken rundt det for å få mest mulig ut av det. Så noen av de plattformene som vi bygger nettsider på Webflow, WordPress og Squarespace primært. Webflow og WordPress eller i hvert fall WordPress jo sikkert noe mange har hørt om. Det en tungdreven plattform som jeg kanskje ikke vil anbefale for alle. Det kommer litt an på størrelse og ambisjoner, kompetansenivå og den type ting. Webflow liksom en sånn hybrid imellom. Utrolig mye kult man kan få til uten å egentlig måtte kode noe særlig. Og så har man da til slutt Squarespace, som kanskje liksom folkets favoritt.
ekstremt enkelt å bruke og veldig, veldig brukervennlig for de som ønsker en nettside, I hvert fall som de kan sette opp på kort tid, og fullt fungerende i lang tid, altså. Så ja, nå kommer vi litt inn på dette med kundereise. Dette her noe som kalles for en funnel, altså en type trakt. Og litt av ideen her det at vi ønsker på en måte å snevre liksom, kundene våre inn til et spesielt punkt som vi vet gir verdi. Sånn som for vår del, Jambe, så har jo nettsiden vår har en veldig sånn, spesifikk funksjon. Det at den da skal både inspirere folk til å ville bruke oss, men også da at vi får inn kontakt og møter eller leads, om du vil da. Og da bygger vi på en måte en trakt litt sånn som dette. Så hvis man ser for seg at i øverste ledd her, så hvor det står kilde medium, så vil det internettstrømmen vil på en måte gå her oppe, jeg vet ikke om dere ser muspekeren min, men internettstrømmen vil på en måte gå her oppe, og så fanger man på en måte kundene inn på nettstedet sitt, ved hjelp av en kilde eller et medium. Det kan være seg Facebook, Google, Instagram, YouTube, nyhetsbrev, hva som helst. Men de navigerer seg da gjerne inn til nettsiden, og da lander de et sted. Det ofte så kalt på landingsside. Men hvis vi sier at det forsiden hos dere, etter kunden på en måte har vært her og funnet litt interesse, så vil du gjerne da navigere seg inn på en type kategori eller et produkt. Da skal vi lese om liksom, tjenestene deres eller hva dere tilbyr. Og så til slutt da, så det en veldig, veldig liten prosent av de som da rett og slett fullfører dette her, og blir da kunder. Og det ser vi på at det vil da være denne handlekurv-biten som jeg prøvde å illustrere det med, og det samme med denne konverteringsbiten. Så dette hva vi kaller for beslutningsleddet. Så her ekstremt mange mennesker faller av. Så de synes det interessant. De kanskje ønsker å gå i gang med det, men de ikke klare for å på en måte ta det steget. Og litt av grunnen til at vi bygger den og prøver liksom å sette opp disse traktene om man vil, det da at med markedsføring etterkant, så kan man tegne et rutenett. Du ser at jeg ingen grafisk designer, men jeg håper at illustrasjonen gjør jobben allikevel. Men her, så hvis vi nå tegner et rutenett, vi ser det blå skraverte feltet her, så det faktisk alle de menneskene som har vært inne på nettsiden, men har falt av. Og med markedsføring den dag i dag, som for eksempel annonsering på Google, synlighet på Google, så kan vi gå inn, så kan vi treffe de i de spesifikke plassene hvor de har dettet av. Hvor de har falt av, mer riktig å si. Så det vil da si at det vil være ekstremt effektivt for de som har vært altså, i beslutningsleddet her nede, men ikke bestemt seg. Det jo en god del mennesker, men vi vet jo egentlig ikke hvorfor de ikke valgte å gå videre med dette her. Så derfor så det veldig viktig at vi tenker litt på den biten her når vi jobber med dette med å bygge nettside og videreutvikle nettsiden, ikke minst. For da vi har et begrep som heter for remarketing, kommer også tilbake igjen til den biten der etterpå. Men tanken her at hvis du har vært inn på Zalando og sett på noen sko, så det sko fra Zalando overalt etterpå. Det et godt eksempel som kanskje mange kjenner seg igjen i. Dette kalles for retargeting eller remarketing, og det en type annonseform hvor vi bruker rett og slett informasjonskapsler, så det man godkjenner som ofte etter cookies, til vi bruker det anvendere i markedsføringen. Og det vil da si at man kan treffe en veldig, veldig liten gruppe mennesker, det da koster også veldig lite å markedsføre der, men som veldig, veldig, veldig aktuelle i forhold til det at de har allerede vist en interesse og engasjert seg med det du holder på med. Så sørg for det at nettsiden og nettbutikken har en funksjon som gjør at vi kan måle den etterpå. Så kommer vi over til temaet her da, så hvordan får jeg, hvordan får jeg nettsiden tydelig på Google? Så nå snakker vi primært om organisk synlighet, altså gratis, ikke noe annonsebit her. Men her har jeg listet opp de parametrene som Google bruker for å sortere resultatene på Google. Så Googles eneste funksjon jo å sørge for at vi som søker på Google får de mest relevante resultatene i forhold til de søkefrasene og søkeordene vi velger å bruke. Det Googles funksjon. Så vi som jobber med synlighet på Google, vi jobber jo egentlig litt sånn i andre enden, så vi prøver egentlig å vise oss fram til Google fra vår beste side, og så se så relevante vi bare se hva vi har gjort her. Så nå går jeg litt igjennom disse her, og så kommer jeg tilbake til det underveis. Men de parametrene som Google bruker for å sortere oss som ønsker å være synlige der, det da domeneautoritet.
Jeg starter med den mest tekniske her. Domeneautoritet, det en type digital ansiennitet. Det kan jeg vise dere også, dere sjekker etterpå. Men det går på resten på domenenavnet ditt, og om det har noe særlig ansiennitet. Så setter man det helt på spissen, og skal jeg si, Oslo Universitetssykehus skriver en ny sak om hjertemedisin, og noen som for eksempel driver med naturmedisin, som ikke anerkjent på noe som helst vis, skriver om akkurat det samme, så vil alltid Universitetssykehuset trumfe naturmedisin i denne grad. Og det ene og alene på grunn av domeneautoritet. Så ja, og domeneautoritet, her kommer det en veldig viktig ting som jeg skal si til dere, er at når man begynner å søke til den biten her, så og inn på domeneautoritet, så har man noe som heter backlinks. Det egentlig andre nettsteder som peker til ditt nettsted. Og her sånn, så kan man tråkke inn noen, eller gå inn noen feller. Så domeneautoritet, det mulig, og det på en skala mellom 0 og 100 vi kan starte der. Og når man begynner å google litt og søke litt etter dette her, så det veldig mange som selger domeneautoritet, og da blir man plassert ut på 10.000 vis av nettsider, og så koster det 50 kroner. Og så får man en veldig boost i en liten periode, men det gjør vi ikke, for det er litt som å tisse i buksa for å holde seg varm, kjempedeilig der og da, men så fort Google finner ut av dette her, så blir man straffet beinhardt. Da kan man like greit bare legge ned domenenavnet sitt og heller kjøpe et nytt. Domeneautoritet, det mange måter å styrke domeneautoriteten sin på, men primært så gjøres det ved hjelp av innhold som legges ut på nettsiden. Så Google sitter egentlig bare og leser denne HTML-koden, som det kalles, og når vi legger ut noe nytt, og det indekseres, som det heter, så får det en sånn datostempling, som da sier at okay, Johan han la ut denne bloggartikkelen her, 17.4.2020, sånn som akkurat nå. Og da hvis det noen da, som velger å kopiere innholdet mitt, helt og holdent, så vil Google legge merke til det, for Google ekstremt smart på de tingene der. Og da vil de si at men dette her ser jeg at Johan har lagt ut ord for en uke siden, så da får nå Johan litt høyere domeneautoritet. Så dette går liksom tilbake til dette med innhold på nettsiden, altså bruk tid på å lage originalt og godt innhold, for det liksom første del her. Og så har vi der hvor mange kanskje begynner med søkemotoroptimalisering, og det går inn på dette med søkeord eller nøkkelord. Så her sånn, så er det sånn at Google plukker opp hvert eneste ord du har inne på nettsiden din. Så det handler ikke om hvor du plasserer dette ordet, eller liksom om man legger det inn et spesielt sted. Det ikke sånn at man legger inn et søkeord, sånn at vi sier til Google at dette søkeordet mitt. Google plukker ut alle ord, men det metodikken vi bruker som gjør at vi blir synlig på de ordene. Så det vil da si at hvis man skal, hvis man er musikklærer da, så man jo synlig på ordet musikklærer, men også musikklærer eller lærer av musikk. Alle disse variantene og synonymene ofte. Og dette som så viktig med søkeord og nøkkelord, det det at det brukes da, nå skal vi gå rydde gjennom det her så ikke jeg får overtenning, men søkeord og nøkkelord, viktigste her er at det går gjennom teksten din minimum 2% av teksten. Helst opp til 5%. Så hvis du har skrevet 100 ord, så må dette søkeordet, søkefrasen du ønsker å være synlig på, må da brukes minimum 2%. Det derfor du ofte ser nettsider som skriver ikke sant, om Jamweb eller om bedriftsnavnet i stedet for om oss i en del. Og så har vi dette med lesbarhet. Her også så kommer på en måte dette med nøkkelord inn. Så denne nøkkelordsbiten her, den følger egentlig lesbarhet, metabeskrivelse, SEO-titel og URL-slugg. Så når vi snakker om dette nøkkelordet, så det et fiktivt ord, men det noe vi, metodikken vi bruker for å vise Google at dette ordet som vi ønsker å bli synlige på. Lesbarhet, det går egentlig på hvordan man velger å strukturere opp siden sin. Så jeg kan ta og vise dere litt her sånn. Inne på Jamweb så ligger det en
en artikel som jeg har skrevet, som er søkemotoroptimalisert. Dette ikke den flotteste og fineste artikkelen man ser, men den, her på en måte det gjort etter boka, så vidt jeg har lært meg I hvert fall. Så når vi kommer til dette med lesbarhet, så går det nesten litt sånn tilbake til den norske grammatikken, altså at vi ønsker å sette opp og strukturere opp siden på en ryddig måte, som gjør da at Google greier å plukke ut dette her. Så det det starter med da egentlig at vi har overskrifter, ingresser og tekst, og dette med lesbarhet, at det skal være, dette med søkeord skal gå igjen så og så mange ganger I løpet av teksten, og det skal være liksom oversiktlig og bra, og enkelt å lese. Så sånn som her så har jeg da en overskrift, så har jeg en ingress, og så har jeg tekst under. Så hvis jeg bruker da dette søkeordet mitt I overskriften, I ingressen og I teksten, så den delen søkemotoren optimalisert. Og da hvis vi går litt videre her da, skal vi se. Så kommer vi da inn på, vi tar disse to til slutt, gjennomsnittlig besøkstid, antall sider besøkt per økt. Men da kommer vi til inn på dette med metabeskrivelse, SEO-titel og URL-sløgg. Så når vi googler noe, når vi gjør et søk I søkeresultatene på Google, så får vi opp eksempelvis dette her. Her har vi joggesko den dag I dag. Så når vi da har det vi kaller for metabeskrivelse, så det rett og slett en beskrivelse av siden som ligger bakenfor det som ligger der. Det noe vi selv kan overstyre. Mange nettsidebyggere og sånn, de tar rett og slett høyde for at vi henter bare første paragrafen på siden. Men her det ekstremt viktig at dette søkeordet kommer med. Så nå ser vi primært annonser her I toppen, men den lille grå teksten dere ser under her sånn, den beskrivelse av siden, det metabeskrivelsen. Og så som jeg som har googlet joggesko her, da vil jeg si at joggesko vil bli på en måte I fet skrift. Så var det neste, var dette med SEO-titel. Og SEO-titel, det egentlig titelen på siden, men den også har vi muligheten til å overstyre, sånn at vi greier på en måte å skreddersy det I så stor grad at Google synes at dette ser veldig bra ut. SEO-titel, det den blå du ser her. Her også ser du at joggesko går igjen. Så vi har joggesko her, vi har joggesko I SEO-titelen. I metabeskrivelsen, og så til slutt så skal vi da ha joggesko I det som heter URL-sløggen, og det rett og slett nettstedsadressen, altså denne her. Da så ser du det står joggesko. Så når alle disse tingene her ferdige, da kan vi si at nettsiden eller nettstedet søkemotoroptimalisert. Men det som gjør det litt utfordrende her, det det at dette å søkemotoroptimalisere, det litt som å plante et frø. Så man, når man på en måte har gjort denne jobben her, så har man på en måte fått plantet det frøet. Og da må man vedlikeholde det og sørge for at dette begynner å vokse. Og da når det først begynner å vokse, så det egentlig lett å holde tak I det. Men man ikke ferdig selv om man har gjort den biten her, da man kun konkurransedyktig. Enkelt og greit. Jeg går tilbake her. Ja. Da fikk vi litt mer av dette her. Nå fikk jeg noen spørsmål. Google crawler gå etter HTML-koden. Så jeg kan ta litt sånn om dette med crawlable links. Litt sånn etter jeg ferdig med den biten her. For da går vi veldig inn på den skikkelig tekniske biten med søkemotoroptimalisering. Og så var det noen som skriver hvor mange søkeord kan jeg ha? Du, det det egentlig ingen begrensning på. Men man bør jo prøve å holde det såpass tett at det går rundt på en måte kjernebiten I bedriften. Så jeg skal komme litt tilbake til noen kule verktøy og sånn som man kan bruke for å liksom se hva det folk faktisk googler etter der ute. Og disse verktøyene gratis. Yes, nå datte jeg litt ut, men nå har vi gått gjennom den tekniske biten, alt det som gjøres på selve nettsiden for å vise Google at vi synlige. Og eller vi ønsker å bli synlig. Og Google trenger da en dimensjon til å sortere alle disse på. For litt som jeg nevnte, så det når man har søkemotoroptimalisert nå, så man kun konkurransedyktig. Da kan man ta høyde for at da konkurrerer man med hundrevis av andre. Så Google bruker da en dimensjon til
altså hvordan folk faktisk bruker nettsiden eller nettstedet. Og det går da på gjennomsnittlig besøkstid og antall sider besøkt per økt. Gjennomsnittlig besøkstid det egentlig hvor lang tid hver person inne på nettsiden i snitt. Så et godt eksempel at hvis du da, hvis de for eksempel inne som konkurrent av deg i si 2,5 minutt, mens på din egen nettside så de inne i 3,5 minutt, da vil Google se det at her det nok høyst sannsynlig mer relevant informasjon i og med at de lengre inne på nettsiden. Og da vil man på en måte hoppe noen plasseringer opp. Det som gjør dette her veldig, veldig teknisk og litt vanskelig å forstå, det det at hver eneste person som googler får et unikt Google-resultat. Så litt sånn som man kan se for seg det, så har man en type sånn digital kundeprofil, som ofte går da på liksom dette med IP-adressen. Så alle disse gangene man liksom går inn og trykker godkjenn cookies via informasjonskapsler, godkjenn, så gjør det at det danner seg på en måte en digital kundeprofil for deg, som vil si at du får skreddersydde resultater i forhold til det du høyst sannsynlig syns relevant. For mange søkeresultater så vil det være det samme som på en måte relevant, så i enkelte tilfeller så vil det være objektivt. Men Google prøver å gjøre dette subjektivt, så at det skal skreddersys deg. Så for å gjøre litt sånne gode inkognito-søk, for å prøve på en måte å søke litt etter seg selv, så anbefaler vi da å bruke, altså søke i sånn inkognito-modus, altså uten korttidsminne i nettleser. Da vil du få opp det mest relevante resultatet, da, hvis man skal gjøre noen søk etter seg selv. Skal vi se, nå kom det inn noen flere spørsmål her, skal jeg bare ta de. Jeg har en nettside på både norsk og engelsk. Det noe spesielt jeg burde tenke på? Er det dårligere for SEO å ha en tospråklig side? Det et kjempegodt spørsmål. Så tanken her går på hvilken type... Nå går vi litt inn på dette med domeneautoritet og søkemotoroptimalisering. Så det jeg vil anbefale når man har en tospråklig side, det å ha to unike domenene. Det vil være den aller, aller enkleste måten å søke for at man får begge to opp og stå. Hvis man har en sånn oversettelsesmodul som ligger inne, så det greit det, men da vil det være veldig mye krøll med dette med metabeskrivelser, SEO-titler, det vil være ekstremt vanskelig å holde oversikten over alt det. Så det jeg vil anbefale å ha et .no-domene og et .com-domene, og så bare klone nettsiden, sånn at den da helt lik på begge to. Ser Google kun WordPress, eller analyserer de også bedriftsprofilen på Facebook? Så Google ser alle nettsider som ligger der som indeksert. Så alt indekseres automatisk. Så med mindre du ønsker på en måte å ha noe som skjult, så må man faktisk inn og legge inn, eller fjerne det da. Så fjerne indekseringen, som det heter. Så Google og Facebook, de ikke spesielt gode venner. De jo konkurrenter i aller største grad. Så hvis du inne og googler nå, og du får opp en Facebook-side først, da vet du at her det ikke gjort noe jobb med søkemotoroptimalisering. For Google kommer aldri til å anbefale en Facebook-side som et relevant resultat, med mindre man googler etter noe sånn Facebook-relatert. Men de vil også se bedriftsprofilen på Facebook, men det vil ikke ha noen ting å si i forhold til søkemotoroptimaliseringen. Og så skriver vi, hei Johan, legger du ut folien etter webinaret, litt for å slippe å gjøre notater underveis? Ja, jeg sender presentasjonen over til Merete, så kan hun ta og sende den til dere etterpå. Landing page bestående av en side ikke bra, da med tanke på antall sider besøkt. Nei, så det en del som med sånne bond page eller en landingsside. Så det som med disse tingene her, at når man går litt inn i det, så kan en sånn side være flere sider, men at den da altså har en indeks som det heter, da, som ligger inne. Så det vil da si at det skjules egentlig sider, så i stedet for at den da på en måte laster opp en ny side, så ligger de ferdig lastet, men at du da på en måte bytter mellom. Så det kan være en ting å se etter. Men jeg anbefaler å jobbe mer tradisjonelt med det, for det vil være mye enklere med å ta på markedsføringen i etterkant, men også det å søke mot og analysere det underveis. Så... Så jeg kommer nå skal ta en liten sånn oppsummering av det, for da det kan være litt nyttig, tror jeg. Men nøkkelord, 2% av teksten. Så nøkkelordet må være med i SEO-titelen, metabeskrivelsen, og da i teksten på selve siden.
det gjort, så den søkemotor optimalisert. Så har vi da domeneautoritet, som da var denne ikke sant, digitale ansienniteten, om du vil. Da jeg kan jeg sender deg noen linker jeg kan vise deg litt sånn praktisk underveis, men måler rett og slett, altså har man en god domeneautoritet, så kan man skrive nesten om hva man vil på Google, og så vil man ha en veldig høy plassering med en gang. Det derfor du ser hvis på eksempel VG og sånn nyhetsnettsider og sånt, de har ofte kjempehøy domeneautoritet. VG har vel Norges høyeste domeneautoritet, hvis ikke jeg husker helt feil, og de, har på, de ligger på 82 og sånt av 100. Så 100 på en måte ikke fysisk mulig å oppnå, kanskje Google har 100, men ja. Skal vi se, nå fikk jeg en ny spørsmål her. Jeg bruker Weglot for den tospråklige siden gjennom Squarespace, for jeg hørte det var en god metode, men du anbefaler også to forskjellige sider, en norsk og en engelsk på Weglot, som har full kontroll av oversettet, men blir kanskje litt mer. Ja, så... det som sagt, det mange veier til rom her, og så det ikke sant, i hvor stor grad skal man jobbe med i forhold til hvilken nytte det kan ha. Så det vil absolutt være, det fullt mulig å legge inn oversettelsesfiler, ikke sant, som oversetter denne teksten til den automatisk, som da gjør at man på en måte kommer seg unna det. Men jeg står allikevel ved det at hvis man skal inn i et nytt land og så skal ha en internasjonal side, så det lettere å jobbe med den internasjonale delen der. Og ha en norsk bit som ligger på et .no-domene. For da .no-domener vil generelt ha høyere synlighet i Norge enn et .com-domene. Så det vil kreve mer å søke mot å optimalisere .com-domene i Norge. Men ja, det blir litt problemer med URL-sløggen, den type ting, for det jo ikke ting som automatisk oversettes, ikke sant? Det vil enten legges en sånn /no eller /nd, eller altså en sånn oversettelsesbit da, som ligger der. Så yes, da går vi litt over på dette med altså, markedsføring på Google. Så dette her jo det egentlig Google tjener alle sine penger på, jo markedsføringen her. Så her så ser vi et litt sånt utkast. Dette noen år siden jeg tok det skjermbildet. Men her ser vi da eksempelvis på hvert fall på to type Google-annonser. Så du husker jeg nevnte det i stad, det jo display, og det søk, og shopping, performance max, video, som på en måte primært de hovedkategoriene, om du vil. Men her ser vi da et eksempel på søkeannonse, og så har vi shoppingannonse her. Fordelen med dette her at det er ekstremt effektivt å markedsføre seg på Google. Hvis man setter seg litt i kundens sko, om man vil, så har man i salgspsykologien, da, så har man jo dette med ikke sant, når det lurt å treffe mennesker. Ikke sant? Dette et stort felt, men litt sånn som jeg ser på det i hvert fall, så det ingen god grunn til å gå inn på sosiale medier. Det jo derfor dette nye ikke sant, begrepet med FOMO, altså Fear of Missing Out, har kommet opp. Man sitter jo bare og scroller i ting som andre har lagt ut. Så det type sånn, det helt, helt irrelevant egentlig. Da gir det ingen verdi, annet enn underholdning. Da. Så der inne så så det vi liker å si til våre kunder at på sosiale medier så det for å inspirere og engasjere folk. Mens på Google, som helt i andre enden, der går man jo alltid inn med mål og mening. Du vil aldri gå inn på Google bare sånn, du skal bare. Man begynner å google et eller annet, ja. Da man hele tiden i en type sånn undersøkelsesmodus at nå har jeg en problemstilling, eller noe jeg lurer på, som jeg søker svar etter. Så det derfor, ikke sant, den kombinasjonen med å være synlig på både sosiale medier, men også på Google, en super synergi i sånn sett. For da inspirerer man og engasjerer oss, man likevel synlig da når det kommer til på en måte, de mer konkrete tingene som folk lurer på. Søkeannonser og shoppingannonser. Shopping egentlig primært for nettbutikker. Så nettbutikker de som kommer til å dra nytte av shoppingannonser. For folk flest da, så det primært søkeannonser eller displayannonsering da, som gjelder. Når man jobber med markedsføring på Google, så det en del ting å tenke på der også. Så jeg skal gå litt sånn grundig gjennom det. Men disse annonsene de kan man på en måte sette opp på relativt kort tid, så jeg tror jeg kan vise dere litt sånn underveis. Men for de som da driver ikke sant, primært altså ikke nettbutikk på noe vis, jeg selger ikke noen produkter på nett, da det primært enten video, display eller søkeannonser som gjelder på Google. Så ja, nå kom jeg litt inn på dette, ikke sant? Vi snakker nå om hvordan man blir synlig, så med annonser så kan man
altså rett og slett snike i køen, da trenger man ikke jobbe, man bør jobbe med søkemotoroptimalisering uansett. Det er en sånn jobb som må gjøres hele tiden. Når man sier seg ferdig med søkemotoroptimalisering, da har man ikke greit det, rett og slett. Med annonseringen så er det noe som man gjør gjerne mer sånn pulsmessig, så man kan på en måte legge ut det i forbindelse med en kampanje. Mange lar dette her gå aktivt hele tiden, for det gir jo så ekstremt gode resultater for folk. Og så er det mange som da spør hvor mye penger er det man behøver å bruke. Det er helt umulig å si. Det er noen som bruker 200 000 i uka, og så er det noen som bruker 2000 i uka. Men anbefaler absolutt å gå i gang med det, for det gir en ekstremt høy effekt for veldig lite penger brukt. Men veldig viktig da at vi tenker på den biten her. For her inne så er det ikke her magien skjer, det her effektiviteten og lønnsomheten kommer. Så ja, litt sånn for å analysere den biten. Nå har vi snakket litt om den der, ikke sant, gjennomsnittlig sidebesøk per økt, gjennomsnittlig besøkstid, eller antall sidebesøk per økt og gjennomsnittlig besøkstid. Den biten her, den finner vi inne i et analyseverktøy som heter Google Analytics. Det er det ene analyseverktøyet som de aller fleste bruker. Så nå tenker jeg at jeg skal ta og vise dere den biten der fort. Så nå drar jeg opp skomakerens barn her. Så vi har ikke brukt noen sånn ekstreme mengder med tid på å søke motoroptimalisere. Det kan jeg si. Så skal vi se. Da her er vi på en måte startskjermen her. Nå skal jeg bare få den chatten og litt sånn igjen, sånn at jeg har det oppe. Skal vi se. Der har vi den. Sånn. Yes, så her har vi Google Analytics. Dette her er gratis analyseverktøy. Det tar ikke lang tid å sette opp i det hele tatt. Folk springer ikke akkurat ned nettsiden vår. Men den har allikevel en funksjon, og vi har brukt lite tid på den. Nå kan jeg legge til det da, at Google Analytics 3, som jeg er inne i her nå, den blir borte nå fra juni i år. Da må alle over på Google Analytics 4. Så ja, så vi kan jo ta litt sånn data. Her oppe så velger vi for så vidt data, altså tidsrommet for dataen vi ønsker å lese. Skal vi se, nå kommer det spørsmål her, så jeg tar de først, og så går jeg tilbake her etterpå. Skal vi se, men burde man da også ha en engelsk Insta-profil, en norsk Insta-profil? Det er et veldig godt spørsmål det også. Så for Instagram-biten så går det mer på branding. Altså det kommer litt an på hvor er det kundene er. Det kommer litt an på hva man driver med ofte. Men for de aller fleste så er det jo hensiktsmessig å starte i ett land. Og så når man gjør det godt i ett land, så kan man begynne å tenke på andre land i etterkant da. Det er i hvert fall det jeg vil anbefale, for Norge er jo i mange tilfeller mer enn stort nok for å kunne i hvert fall få i gang noe. Og hvis man da er i et veldig, veldig nisjemarked, så kanskje man må utenlands med en gang. Men da vil det ligge en helt annen strategi i det underliggende da. Så jeg anbefaler å kjøre norsk i aller største grad, men tanken er liksom tidsbruken her, så hvor mye tid skal man bruke på det, så liksom, sette det opp liksom, på hvor mye tid vil jeg bruke på det, hvor mye kan jeg potensielt sett hente ut ifra. Det er vel kanskje den viktigste ligningen eller viktigste regnestykket man setter opp for seg selv da. Ja, så kjører du annonser på nettsiden eller konkrete tjenester du tilbyr. Så det vil være mulig å kjøre annonser på begge deler i prinsippet, men man vil i aller høyeste grad anbefale vi vil ha et nettsted å sende folk til, sånn at de kan lese mer. For det som skjer med, vi måler jo da effekten, jeg kommer litt inn på det nå faktisk, at vi måler effekten to steder. Så for den ene biten så har vi det som skjer på annonsefronten, og så har vi det som skjer på nettsiden. Så annonsen, de skal levere på en måte klikk og visninger og riktige mennesker inn, men vi må krysssjekke det og validere det med den infoen vi har på nettsiden. Og det gjør vi da her inne. Får man heatmaps på Google Analytics? Du kan sette opp heatmaps på Google Analytics 4, men det aller enkleste, det vil være å spruke noe som heter Hotjar, som jeg skriver i chatten her nå. Det også er gratis til en viss grad, men det vil være den aller enkleste og aller beste måten å lese av liksom denne heatmap-biten. Men med Google Analytics 4 så er det ekstremt mange integrasjoner og
funktioner som kommer. Og det litt sånn, ja, bruk Hotjar for heatmap egentlig det letteste da, sånn sett. Da sparer man ekstremt mye tid på det, og så i verste fall så koster det noen 100 lapp i måneden og sånt, tror jeg. Har du workaround for å se referral i GA4? Så referral-trafikk, det det vi ser her nede. Ja, så har referral-trafikk. Tanken med referral-trafikk, det egentlig at man bruker tid på det som heter UTM-tagging. Det også kommer jeg tilbake til etterpå, skjønner du? Så det litt morsomt at vi fikk det nå. Nå datte jeg litt ut av det, men jo, søkemotoroptimisering, analysere det som skjer på nettsiden. Her inne så ser vi skomakerens barn. Så her inne så ser jeg nå, ikke sant, jeg har hatt 1651 nettsidebesøk på, fra 1. august, så det er ikke ekstremt mange. Men vi har fått 24 henvendelser fra nettsiden vår. Så de aller fleste som besøker nettsiden vår, det ser vi i lista her. De kommer fra direkte inn, eller fra Google organisk. Vi har fått 489 personer som har kommet fra Google. Og så er det faktisk 8 av de som har tatt kontakt med oss for å ville da enten ha et møte eller bli kunde da. Her sånn så ser vi egentlig altså en lista over hvor folk kommer fra. Altså den første delen her oppe, det den vi ser i den lista her. Og for å navigere seg hit, det glemte jeg å si, så trykker vi på acquisition eller brukeranskaffelse, som heter norsk, all trafikk, og så kildemedium. Så kildemedium vil være liksom oversikten over hvor det folk faktisk kommer fra når de finner nettsiden min. Så ja, og her også så ser vi da gjennomsnittlig varighet på økten, som det heter, som da vil være liksom gjennomsnittlig besøkstid, og så ser vi antall sider besøkt per økt. Så i hos Jambe så er de da besøkelig cirka 2,3 sider hver gang de er inne. Og så er de da inne i snitt i litt over 1 minutt, eller nesten 2 minutter på mangel. Og her også så får vi opp denne konverteringsraten. Så jeg har satt opp egne mål hos meg, det kan dere også gjøre, hvor vi da ser, ikke sant, de som tar kontakt med oss, hvor de har kommet fra. Så 8 stykker har kommet direkte. Så har vi da fått 8 kunder, som, eller kalde kunder, da, i hvert fall varme leads, fra Google organisk. Så vi ser at jeg har fått 8 henvendelser på nettsiden min, bare ved å være synlig på Google, gratis. Så nå fikk jeg et nytt spørsmål, så jeg tar det litt underveis. Hvordan kan man best søkemotoroptimalisere produkter i nettbutikk? Gjøres på akkurat samme måte som alt annet. Sørge for å skrive en god og utfyllende tekst. Gjerne legge det som heter bullet points, altså sånne sjekkepunkter, sånn som du ser her. Google elsker disse, så dette en sånn bonus-ting å ta med seg. Ja, gjerne gå inn og lese den artiklen her også, hvis dere lurer på noe, for her står det egentlig stegvis hva man skal gjøre. Men handler da om å få med produktnavnet eller det man søker etter i metabeskrivelsen, SEO-titlen og i teksten på siden. Så det vil være søkemotoroptimalisering, produkter vil være på akkurat samme måte som for alle andre sider. Men en ting som er viktig å tenke på er det at man da legger det inn i denne URL-sluggen. For i nettbutikker generelt så vil det ofte genereres automatisk at man får en sånn unik URL som liksom ingen egentlig kjenner igjen. Så den går man da inn og endrer til søkeordet, søkefrasen, så da går igjen resten. Yes, så jo, Google Analytics, her inne så leser vi jo av effekten av det vi driver med. Så rent sånn praktisk så ønsker vi da å se, ikke sant, at kommer de mennesker som vi får inn på nettsiden, leverer nettsiden vår faktisk det den skal til de. Og det vil vi gjerne se her da, at det er sånn som de som kommer direkte inn, de er inne i bare 55 sekunder av gangen, mens de som kommer fra Google er inne i 1,5 minutt. Da er det jo jeg da som ofte går inn litt sånn på nettsiden min ofte, men det vil være på en måte en indikasjon på om vi treffer riktige mennesker der ute eller ikke. Så ja. Et annet kjempegodt verktøy, jeg ser at liksom tiden springer litt ifra meg her, så jeg må bare forte meg gjennom, for jeg blir litt ivrig. Et annet kjempegodt verktøy for å se den biten her, det Google Search Console. Dette også gratis, det tar bokstavlig talt 2 minutter å sette opp. Det er din beste venn når du kommer til Google-biten. Så nå velger jeg bare Jambe her, så kommer akkurat barn igjen. Og her så ser vi da rett og slett hva det folk faktisk googler etter, og hvilken plassering det vi har på Google.
Så her nede nå så ser vi da at jeg har jo da blitt vist 61.000 ganger på Google de siste 3 månedene. Men jeg har bare fått 79 klikk. Og det på grunn av at jeg har en gjennomsnittlig plassering på Google på en 57. plass. Så jeg jo ikke, det jo ingen som går på side 6 ikke sant, på Google for å finne noen resultater. Men det som litt interessant der, det det at vi har noen av disse plasseringene her, som vi faktisk får en del klikk på, ikke sant? Blir synlig på Google her, har vi en 13. plass, og sist jeg sjekket der, så var det noen millioner resultater, men det en artikkel som vi har skrevet, som har gjort det at vi på en 13. plass her. At folk rett og slett bruker den artikkelen hensiktsmessig, så Google ser at den artikkelen her, den faktisk ikke så halvgjeng. Men her så vil man jo jobbe, ikke sant, hvordan blir synlig på Google en 9. plass, der man på første siden, men likevel for langt ned. Men her inne så jo dette oppskriften på det man skal jobbe etter. Så her inne så sier Google til deg, ikke sant, nøyaktig hva det folk faktisk googler etter. Og hvis vi da søker på impressions, så kan jeg da se det at søkemotoroptimalisering, der har vi blitt vist 2629 ganger, men vi har en gjennomsnittlig plassering på 89. Ikke sant? Så det jo helt tullete for meg å tenke på å bli synlig der, i hvert fall de neste månedene. Men et ekstremt godt sted for meg å kjøpe en annonseplass. Det litt her inne vi på en måte legger opp den strategien i forhold til hvor det jeg bør bruke pengene mine. Og da gjør vi den vurderingen basert på konkret data som vi ser her inne. Så for å sette opp Google Search Console så finnes det masse gode veiledninger til det. Men letteste måten å gjøre det på ved å koble det til domenenavnet ditt. Og det gjøres da under DNS-innstillinger. Dette kan jeg hjelpe dere med etterpå, så bare send meg en e-post eller et pip, så kan jeg veilede dere på den biten der. Men det som sagt gjort på under 2 minutter. Nå datte jeg litt ut av den analysebiten, men tingen her jo det at det ekstremt viktig å analysere de aktivitetene som man bruker tid på. Så for å analysere det som skjer på nettstedet sitt, så bruker man Google Analytics, Google Search Console, så henter vi statistikk på hva det folk faktisk søker etter. Og det kobles direkte opp mot det, altså de søkeordene som man synlig på. Og så har vi annonseplattformene. Her inne så ser vi på altså, om annonsene presterer bra eller ikke. Så en sånn tommefingerregel her, så med annonser på Google, så kan man gjerne regne tilbake cirka 10 kroner per krone brukt. Så for hver krone jeg bruker, så får jeg 10 retur, sånn cirka. Men det en del ting som man må ta høyde for, man må jobbe med i første omgang, for at det skal være mulig. Men det en grunn til at folk bruker 250 000 kroner i uka på Google. Det på grunn av at det leverer da en tidobling av den investeringen som legges inn. Så har man litt begrenset med penger, men ønsker å komme i gang, så Google Ads beste sted å starte. Så ja, vi var litt innom Google Analytics. Her inne analyserer vi nettstedet, ikke sant? Sørger for at folk lenge nok inne. Hvor det folk kommer fra? Hvor det man har disse jokerne som man kanskje ikke har tatt i bruk? Så har vi Google Search Console, som jeg viste dere litt raskt. Og så kommer vi inn på dette med referral-trafikk. Så har vi et liten test her nå da, vi går på vg.no, så får vi opp nyhetene her. Så nå skal vi finne en Google-annonse. De aller fleste her Schibsted-annonser, men vi får opp noen Google-annonser mellom her, sånn som her. Så vel dette kanskje en Schibsted-annonse også, unnskyld. Skal jeg kanskje ha det klart? Men da kan jeg vise dere det konkret. Jeg håper det noen som har utemtegget det da. Det det ikke. Nå bare ser jeg etter linken her. Ok, så har vi ikke finnet en annonse her som utemtegget. Det hadde vært kjempefint. Her har vi en. Her har vi en. Så dette med UTM-tagging, så nå trykket jeg på en annonse på VG, og da ser jeg at jeg får opp en nettbil sin annonse, og så får jeg opp en veldig lang nettstedsadresse her, hvor det står UTM Source, UTM Medium, UTM Campaign. Dette UTM-tagging. Og grunnen til at vi gjør det, det for å kategorisere trafikken i Google Analytics. Det gjør da at man kan, da fjerner man referral-trafikken, sånn som her inne. For da vil Google kunne kjenne igjen nøyaktig hvor den biten her kommer fra. Og for å gjøre det på en enkel måte, så nå går jeg litt fort igjennom det. Men skal jeg legge ut noe på Jamvel, så
så har jeg lastet inn en sånn utvidelse I nettleseren min, som en sånn handlekurv som ligger her oppe, hvor jeg da fyller inn den biten her. Så her ser du at det står Source Medium Content Campaign, akkurat det samme som det står I den nettstedslinken her. Så det vil da si at når noen trykker på den nettstedslinken her, så vil Google kjenne igjen disse parametrene, altså ok, det denne kilden, dette mediumet, denne kampanjen, og da vil det kategoriseres her inne. Så da kan man se nøyaktig hvilken aktivitet, hvilken link som har gjort det så bra. I aller største grad så gjøres dette på sosiale medier eller linker man legger ut generelt. Men det her helt avgjørende. Alle linker som går ut fra nettstedet ditt skal ha UTM-parametre på plass. Ja, nå var jeg litt sånn redd for at tiden sprang fra meg her, men referral-trafikk, kort oppsummerer det, så jo det da rett og slett at Google ser at det kommer fra Facebook, men jeg greier ikke å se hvor på Facebook du kommer ifra. Så for å komme unna referral-trafikk, så må vi legge på da disse UTM-parametrene her. Her også kan jeg, hvis dere tar og sender meg en e-post eller et eller annet sånt etterpå, så kan jeg sende dere en sånn veiledning til akkurat denne biten her. Så da vet dere det, så da kan dere sende den e-posten til postedianweb.no. Så skal jeg prøve å få svart så mange som mulig på den der. Så bare legger jeg inn en sånn copy-paste-sak. Så... Yes, det var litt sånn kort om den biten, skal vi se. Jo, her har vi et godt eksempel på UTM-taggingen. Så skal man legge ut noe da på, for eksempel sånn som på Google her, så starter man med en tomme, fyller inn da stedet man skal legge det ut, hva slags type innhold det og så legger man ut, det egentlig så disse fritekstfelt alle sammen, men det veldig, veldig viktig at man gjør det konsekvent og likt hver gang, slik at man da, at Google får kategorisert det riktig. Så ja, jeg sender en veiledning på det her for de som ønsker det. Så ja, kom vi litt inn på dette med altså, hvordan man måler resultater. Så her har vi en liste over litt sånn ulike begreper som vi da bruker for å måle resultater. Så jeg går litt raskt gjennom de, så CTR noe man ser ganske ofte. Det står for click-through rate, altså type klikkrate, og den indikerer da om folk syns det du driver med eller det du viser frem interessant eller ikke. Denne litt sånn opp og ned, men den ønsker vi i stor grad skal ligge over cirka 1,5% sånn generelt sett. Så det vil si at 99% eller 99,8% behøver ikke synes det interessant, men den ene prosenten de skal i hvert fall klikke seg inn hit. Så har vi rekkevidde og eksponeringer, så hvor mange mennesker det vi faktisk treffer, og hvor mange ganger har vi eksponert dem. Så forskjellen på rekkevidde og eksponeringer rekkevidde altså totale antall mennesker som vi når, og eksponeringer hvor mange ganger innholdet har blitt vist. Så har vi CPC, det en lønnsomhetsberegning, og det står for kost per klikk. Også sånn veldig bransjebasert, men... Prøv liksom å følge litt med på den biten da, for den indikerer da I stor grad om annonsene, nå snakker vi primært om annonser da, med kost per klikk, om annonsene effektive og lønnsomme eller ikke. Og så har vi da til slutt klikk, det jo trafikk til nettstedet ofte. Og så har vi da ROI, som en sånn lønnsomhetsparameter og return on investment. Nå snakker vi primært om da, ikke sant, annonseringsbiten. Og så har vi ROAS til slutt. Så ROI egentlig bare å dele som omsetningen på kroner brukt, så får man en type variabel da, som skal være jo høyere jo bedre blir det på den. Man kan også bruke cost of sales og mange andre modeller på den biten der. Så ja, nå fikk jeg ikke gått så mye gjennom den annonsebiten, men tanken for å oppsummere det litt, altså jobb med søkemotoroptimalisering hele tiden, for det det kjempeviktig, og det gir enormt mye over tid. Og så på de tingene man ser at her det faktisk mye for meg å hente, og det ser man da her inne, Google Search Console, det der vi skal legge annonsekronene våre. Og så når man får det litt opp å stå, så kan man begynne å snakke om remarketing, retargeting, det var det jeg snakket litt om når du har vært på Zalando, så det sko fra Zalando overalt. Også kjempeeffektivt. Yes, det var litt sånn kort om det. Jeg vet ikke, har dere noen spørsmål? Nå ser jeg det kommet inn her I chatten her. Ja, jeg skriver en direkte melding her, ja.
Skal vi se. Nei, sånn. Post@janbed.no. Sånn. Der er e-posten, så sender jeg dere veiledning til UTM-tagging på den biten. Ta gjerne en prat med dere som ønsker det, det bare hyggelig. Så kan vi jo se om det noen andre spørsmål som kommer. Kan du for de som helt uerfarne oppsummere tre første skritt å sørge for? Så ja. Så det jeg vil anbefale alle sammen å starte med, det å søke mot å optimalisere det som på nettstedet. Nå snakker vi litt om hvordan man bygger det med armer og bein og skjelett og rammeverk, den type ting. Men bruk gjerne en veiledning eller en plattform som på en måte lett å bruke, sånn at man kommer i gang med det. Her inne på Janweb så kan dere lese om hvordan man gjør det, steg for steg. Artikkelen ligger her nede. Finner ikke kundene på Google, klikk på den linken der, så kommer man da inn på artikkelen som jeg har skrevet om det. Så de tre første skrittene vil være søkemotoroptimalisere innholdet, og så se det at nettsiden, nettstedet, har en funksjon. Altså, den skal hjelpe dere med å få flere salg. Hvis ikke den gjør det, så må man gjøre noen endringer. Og det det vi kaller for konverteringsoptimalisere den, som et sånt ord som man kan begynne å lete litt etter. Men det vil da si at hvis man behandler den, eller hva skal jeg si, hvis man tar utgangspunkt i at det en digital selger, og den ikke selger, så må vi trene den til å selge. Skal vi se. Og da har vi søkemotoroptimalisere, sørg for at nettsiden selger, og så det egentlig bare å teste og prøve litt. Det liksom veldig få feil du kan gjøre her. Så det mye bedre å gå i gang med noe, og så teste og se hvordan det går, og så eventuelt da prøve å lære litt av det, og analysere det etterpå. Og da går man inn her, og så prøver man å se til, okay, hvordan gikk dette her egentlig? Var det sånn at folk besøkte nettstedet mitt lengre nå, enn de har gjort tidligere? Og hvorfor var det eventuelt at de nå besøkte nettstedet kortere eller lengre? Og så for de som da har litt midler å bruke på markedsføring, så gå i gang med Google Ads. Det utrolig mye man kan hente der, for veldig lite penger egentlig. Gjerne ha hjelp med å sette opp Google Search Console. Hvordan gjør vi det? Da kan for de som ønsker hjelp med Google Search Console, så trenger man en ting klart. Det domenenavnet sitt, altså innloggingen til domenenavnet. Og så må man da legge inn en sånn tekst. Jeg kan også hjelpe dere med det sånn underveis. Jeg vet at det kanskje ganske mange som her nå, Merete, men kanskje jeg lover bort litt for mye. Men send meg bare en e-post, så kan jeg ta og hjelpe dere med det. Så også hos oss da, så det ikke sant at man får noe sånn konkret, altså man får ikke noen faktura for å ringe meg eller sende en e-post. Det vi sier veldig tydelig fra hvis det går over til å bli et betalt oppdrag. Og da kan man også ta den biten derifra. Ja, så ser man e-post for de som ønsker veiledning, den type ting, så enten da UTM-veiledning eller den biten der, så skal jeg ta følge opp det i løpet av dagen. Jeg vil anbefale Google Ads frem på Facebook Ads i aller største grad. Facebook Ads var veldig, veldig bra frem til iOS 14.5 oppdateringen kom, som gjorde det at de ikke får noe data å hente eller basere annonsene på lenger. Men en kombinasjon av begge to det aller, aller beste. Men det går litt på dette med psykologien igjen. Nå går jeg kanskje litt over tiden, Merete, men jeg vet ikke om det går bra for deg. Men Google Ads vil levere de desidert beste resultatene da, sånn kommersielt sett.